Barcard. Hallo YouTube, mitt navn Barfar, og velkommen tilbake til min kanal. I dag skal vi spille Dragon Escape, og det er noe det er lenge siden vi har spilt. Og vi får se, og rett og slett vi har blitt noe bedre siden forrige gang, så la oss komme i gang. Nå. Yes. Jeg tror vi har blitt noe bedre siden forrige gang. Tror ikke det, men vært et forsøk, er det ikke det? Der var det nesten jeg døde også. Så mye bedre har jeg blitt. Jeg har ikke varmet opp nå, så det er første runden i dag. Og vi spiller på Full Hell, og det er søndag. Eller videoen kommer ut på mandag, så det er mandag. Og jeg hater det hoppet der. Yes, folk, men vi ses bare i neste runde. Ok, da er vi tilbake, og nå spiller vi på Pirate Bay. Det her er faktisk et map jeg har vunnet på, så det her kan jo bli spennende. Jeg har ikke klart det, men jeg har vunnet på det, og det er to forskjellige ting. Men jeg har klart det, og det er jeg ganske stolt av. Med tanke på at det er sånn nytt map, eller jeg har ikke... Jeg har ikke vunnet på det. Og det gjør jeg i hvert fall ikke nå, med det greiene jeg driver med nå. Ja, greit. Supert. Men vi ses neste runde igjen. Yes, vi er tilbake. Spiller nå på Skylands. Hei, Tavaris. Hvis du er norsk, og du ser på videoen. Hei. Hei, Tavaris. Shoutout, liksom. Faen. Er det mulig? Er det freaking mulig? Jeg kommer aldri til å vinne den her nå. Selvfølgelig kan du ta kjapt hardt ut dem som spiller mot oss, og det er ikke det, men... Ok, jeg håper jeg har... Au. Run. Ok, jeg tror han er ganske langt bak, den dragen. For dere rekker å komme rundt den svingen. Over her. Over der. Opp her, opp her. Så er det hat oppe mitt da. Åh satan, det var nesten jeg ikke klarte det. Nei, her må jeg ikke stresse, ikke. Satan! Andre plass. Vel, jeg tenker vi tar en runde til, så vi ses snart igjen da. Pop, pop. Yes, da er vi tilbake. Nå spiller vi på Through Hell igjen. Fjerde runden, og vi får se hvordan det går. Yes. Det er akkurat som jeg liksom har tenkt å stoppe videoen når jeg sier den siste der. Det synes jeg hørtes ut på alle tre. Jeg har startet på nytt på igjen. Og kom igjen, vi ligger faktisk på andre plass. Det er en bra ting, det tror jeg. Bare jeg klarer det for gremme hoppet borte her etterpå, så jeg er happy, altså. Nå klarte jeg jo ikke det engang. Sykast, jeg klarte det på første forsøk. Åh, da klarte jeg det nå, men jeg glemte det hoppet der. Over der, opp her, opp her, opp her. Oi, satan, det var nesten ikke utenfor. Sånn, ja. Sånn. Der. Der er jeg fucked. Jeg vant! Jeg vant! Jeg vant! Jeg vant! Se der, se der, se der, se der. Jeg vant, jeg vant, jeg vant. Yes! Jeg vant. Jeg vant. Jeg vant. Jeg vant. Yes, men da sier vi takk for i dag, og jeg må si tusen takk for at du så på. Legg en like om du likte videoen. Kommenter hva du vil se på min kanal, hvilket minigames du vil at jeg spiller. Jeg spiller det folk vil at jeg spiller, jeg. Og subscribe om du gjør det. Og så håper jeg kanskje på en video. Tut, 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 tut.